Ernest, I take you into the center position. Fortsette på 10, legge han i 6 eller gå ned igjen? 6. Ja, det er samme enn det du velger. Ja. Da spiller du fortsette å spille han 6'er. Hjelp, gutter. Klare? Yes. Jeg må si at jeg gleder meg noe jævlig, for vi har ikke spilt så sjukt mye kamper. Det var på et tidspunkt sånn at det så ut som at det ikke skulle bli kamp. Og det å få kamp, det kjenner jeg bare er helt riktig for oss. Det er vi nå. Så, og nå er vi mange. Jeg klarer ikke å huske antallet, men det er jo 20 stykker som er klare til kamp. Så nå begynner vi skikkelig å nærme oss både sesong og kamptropp nå, som skal ut og gå i krigen. Det blir dritbra, så jeg gleder meg. Det er den energien vi skal ha, ok? Sogndal-kampen. Noen svar vi fikk der er blant annet at når vi girer opp, når vi trøkker til med den intensiteten vi kan vise, så sliter lag. Så forventningen min i dag, det er at Raufoss skal få oppleve det samme som det Sogndal satt igjen etter de møtte oss. Og det var bekreftet fra flere at når de skrudde på, så var det tøft for dem. Klarer vi å være enda råere i det bildet i dag, så har vi tatt enda et steg. Så det er først og fremst det viktigste jeg vil si i dag, og da snakker jeg selvfølgelig om defensivt, men også om det offensive. Og når vi kommer til det offensive, så skal dere være rå i bevegelsene, dere skal søke ball, og vi skal spille hurtig, vi skal spille med kontroll. Ikke stress, vi skal spille hurtig. Få fram tempo, bygge, søke gjennombrudd, true, mister vi inn, så gjenvender vi full kraft. De som starter er Morten, Ernest, Niklas, Vatsvik, Thomas, Herman, Ole Kristian, Håbe, Tokstad, Fred og Halvor. Dere starter kampen. Marsjen. Kontroll på dødball. To ganger 90. Kontroll på dødball. Det var helt over. Slepp deg løs oppover i banen, sånn at vi kan komme på korte passningslinjer, så tør å utfordre spesielt med en spiss, så er liksom komme på å dra ut. Som en av alltid panikbøtten er Fred eller Tokstad, ikke sant? Ja. 30 minutter inn i andre gangen, 30 minutter, full kjør, ok? Der er det HD-spillet, den rollen, så da kan du sitte og forberede litt på hvordan det ser. Høyre, ja. Hvis du prøver å finne ut 4-3-3 i forhold til, han er midtbanespiller, han er spiss. Så derfor kan de komme sånn, ikke sant? Ja. Og det har litt å si for hvordan vi presser. Jeg er litt spente, for vi har ganske mange som skal spille sine første minutter nå. Så det er viktig for oss å begynne å komme. Ja, nå har vi det. Vi har vært nede i 4-4 på trening på det meste, liksom. Før vi reiste ned hit. Så det har vært litt, det har vært kinky, altså. Forventningen er at vi skal vise en råere forflytning, intensitet, enn det laget vi møter klarer å ha. Og vi skal klare det i lengre og hardere perioder enn sist kamp. Det er ett mål for oss. Så er det sånn at det andre målet for oss, når jeg står og ser på det dere driver med i possession der ute, så må dere snart skjønne hvor gode fotballspillere det er, når dere velger å bruke ferdighetene 100%. Men da må det gå fort, gutter! Skal ikke ha føring. Vi skal spille. Føring er 1-1, siste enden av banen. Det må gå hurtig. Så jeg vil se tempoveksling, og jeg vil se intensitet, og jeg vil se at dere vil ha den jævla ballen, så er vi jævlig trøkk i oss når vi spiller. Er vi enige? Ja. Kom an da! Jesus, right? Yeah. I'm not meant to be changing it.
Kom, push opp nok! Jep! Kom, Tokstad! Bra! Yes! Kom etter! Kom etter! Look, we could have done it now. We could have done it now. And it's free! Hei, hei! Bra! Bra, HV! Look for HV! Yes! Glimrende! Ok, ok. Bra, HV! Bra, HV! Fortsett å komme der! Ole, de lavere! Ole! Niklas, kan du få kan vi utfordre? Tempo! Fin posisjon, HV! Ja. Bra, det er jo bare få de enda litt dyrt. For halvbrød, eller? Hæ? For halvbrød? Ja. Bra, boys! Bra, Tokstad! Fred! Haldor! Aggressiv igjen! Aggressiv igjen! Kom! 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 Flytt opp! Flytt opp! Flytt opp! Flytt opp! Hei, hei! Han kommer langt mot Niklas! Kom, Aldor! Kom, Aldor! Bra! Ernest! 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 Down! Down! Ja, bra, Gustav! Gå! Kom ut! Kom ut! Good friend! Ja, Morten. Ok. Bra, Morten! Kom opp. Kom ut! Det er for store avstander! Push hardere! Kom, Tokstad! De er så lave, så se om du kan ta den enda lenger opp. Sånn som nå. Yep. Utfordre oss, har du holdt på bevegelse. Yes! Ta vare på den litt nå, gutter. Crash Tobias og Blikstad. Nervøs, 30 sekunder, Nick. Pass and go. Okay. And it's free! And it's free! Are we going in? Jeg synes det best. Gustav, går det greit? Tar deg avgående, sant? Ja, jeg er ferdig. Blir du med inn i graden? Ja. Du må... Han får mange brød. Veldig, veldig mange. Jeg er så unøyaktig på første... Liksom direkte av første passen, jeg har så rett. Ja, jeg er med. Til og med til meg. Vi har spillet noen vekter til meg, så kan jeg spille noen rett, så vi tar meg. Ja, jeg vet det. Hove? Bra, bra jobb. Bra offensiv. Hæ? Ja, jævla bra offensiv. Jeg kommer inn. Da er jeg ute. Jeg prater med Tobias og Krasnik. Ja. For posisjon. Ja. Fordi vi har snakket om det, in terms of position. Then we build up, so that space that they drop, they, it's for Niklas and Thomas. Yeah, I'm just about to Niklas. Yeah, but then I spoke with, I speak with Tobias and Krash. Yeah. So they know. Is Krash going here or is Krash going here? Huh? Krash going here or is he going here? Start in here and we see if it changes up. From my side, I have two issues. Now I have more. Okay. Yeah. Vi har en del sjanser, så det er bra. Vi skaper nok til å lede enda mer. Hvis vi begynner defensivt, så blir vi lave. Fordi Ernest ikke går, vi får ikke kompensert deg. Jeg tror grunnen, Niklas, er for at du følger å ligge med to, ikke sant? For mannen din går jævlig langt ned, Herman. Og så ligger du med spissen, er det riktig? Ja. Ja, så derfor vil ikke du slippe han. Jeg kan ikke slippe han, hvis Gustav er på siden og ikke har kommet. Nei, det er enig. Men nå, når Blikstad kommer, så han tar over spissen, og han går så høyt som han kan, så kan vi sende Herman opp der. Er vi med? For da har du mannen til Herman, da er Herman fri, så kan vi bruke han opp, så vi klarer å bli høyere i banen. For akkurat nå så løper Tokstad seg litt i hjel, og så blir det spilt ut, og så blir vi liggende lavt. Når vi da får tak i ballen, så har vi litt å jobbe med i forhold til å ta vare på den, gutter. I forhold til å ha litt ro, og få spilt noen enkle, jeg synes det er jævlig enkle balltap i den fasen, så blir vi liggende litt for lenge lavt, etter min mening. Da er det Blikstad inn, og Tobias og Krasnik som kommer inn. Ok, jeg ser jeg rekker ikke opp. Jeg har ikke Ernest med meg. Nei. Eller Ernest, og hvis vi klarer bak for å sjekke. Enig. Ok, da venter Marco. Da venter vi, og så får vi pressøyeblikk, og så sett. Jeg er oppfordrende til å bruke det her. Jeg vet hvor ledig, og jeg vet hvor sifra. Bare... Jeg er ledig. Prøv. Jobb med det. Okay. Står eller? Hele? Ja. Tobias! Fred, take it in English. Set it in Norwegian. I just saw that.
I'll take it with you because I speak Norwegian, but I say that when you go to divide, yeah, that's when Torkstad can be a bit more patient, yeah, and we hold them this side. Yeah, yeah. The problem now is that when you go here and the pass here, yeah, your eyes too late, yeah, and then we are free. Yeah. So we are adjusting. Either Ernest go when he move from behind, yeah, or now Kresh moves, yeah, Herman compensate, Tobias take. So we actually divide more, this side or this side? Try, okay, to divide him outside. Yeah, so we, because that guy is good. He's when big. I go, he takes one, two. Be a bit more patient, okay, so we are close enough. Okay. Let him come, and okay, then we can divide, okay, sometimes. Okay. Okay? Okay. Hvis jeg slipper han, så er det dårlig av meg. Ja. Kommuniserer du med Kresh og Tobias på deg? Nei, jeg tar det. Ja, bra. Bra. Det liker vi. Good for Fred. Very good. Bra bevegelse for Haldor og. Hallo Haldor. Kom vi, kom vi. Kom Kresh, kom Kresh. Kom vi ned, gutter. Publik. Hallo Herman. Klasse. Gå da, Thomas. Hold det litt, Tobias. Ok. Posisjon. Are we ready, boys? Kom etter, kom etter, kom etter! Du må ha noe støtte, gutter! Ja, bra, Fred! Ja, bytte! Bra, gutter. Ja. Kresh, Niklas! Ernest! Herman! Ernest, I take you into the center position. Fortsette på 10, legge han i 6 eller gå ned igjen? 6. Ja, det er samme, det du velger. Ja. Da spiller du fortsetter å spille han sekser. Hvis vi tar litt Torsta og Fred, så setter vi inn Albert. Og Chris, da gjør vi det. Nei, du kan jo stay there, it's ok. Tar vi ut Torsta og Fred, kjører vi Chris og Albert inn. Ari skårer gold nå. You will, Ari. That's not a corner. There we go. Take him in the box. Take him in the box. Sheep. Good Fred. Torkstad klar. Herman kontroll. Herman kontroll. Bra Herman. Kom an nå. Ok. Dommer. Fred. Torkstad. Good work, Freddy. Ja, det er ikke så rart. God jobb. Skikkelig nå, Ari! Jeg har tippet 300 guttene, så det holder jeg over. Det er det nå. Bra fun match, altså. It's good to get a match. Go! Go! Hold fart, hold fart! Fortsett! Fortsett! Der er vi, kom Aldor! Bra, Herman! Takk til samme. Det gjør vi etter. Ha det. Takk for kampen. Takk for kampen. Bra spilt. Fint, Hove. Da er vi i gang. Ja. Ja, Tobias. Deilig å være i gang. Ja, fint. Fint for noen. Bra. God kamp, Morten. Bra. Veldig bra. Good, Ernest. Good game. Takk for kampen. Takk for kampen. Takk for kampen. Takk for kampen, gutter. Faen, Arne har blitt Maradona der bak der. Faen, bra, altså. Takk for kampen. Ja, ja. Ja, ja, det var jævlig viktig. Takk for kampen. Men, ja, men, ja, sånn er det. Jeg tror det er gode. Ja, vi var det. Ja, var det. Takk for meg, Herman. Takk for Aldor. Takk for kampen, Fred. Takk for kampen, gutter. Grattis. Congratulations. Now we just need to win at home. Thank you, Morten. Hva tenker du, Lars? Nå så jeg bare første gang, egentlig. Ja. Så, veldig bra start.
så får vi på rom overalt. Ja. I første, eller i første 20 så dabler det litt av, da. Det jeg ser. Men likevel kontroll, da. Ja, det slipper til. Så god til å finne de rommene vi leter etter, da. Ja. Altså, nå var jeg ikke noe på matchmøte, men for de, når vi gikk gjennom videoen der, ja. De mellomrommene der og en bevegelse. Takk for kampen. Deilig å få 90 minutter igjen. På vårt beste så ser vi hvor bra det er. Så ser vi også at det er litt å jobbe med, og det skal det jo være, sant? Vi har en hard jobb foran oss de to ukene som kommer, så skal vi bli dritgode, så skal vi klare det lenger. Enig det, gutter? Ja. Så nå er det for restert godt, gjøre ting skikkelig. Det som jeg har sagt, vi har disse to ukene, da møter vi dem igjen. Og da skal vi være enda råre. Enda råre. Ok? Men god jobb i dag, vel gjennomført. Så kommer vi til å bygge litt videre på den kampen her utover også. Takk for kampen. Hallo. Hallo. Ja, skal vi ta det? Skal vi ta det? Ja. Ja, det var ikke så gærent. Nei, ja, godt å få en seier og enda mer godt er det å få gutta igjennom 90 minutter fotballkamp. Så det trengte vi sårt, så det var godt å komme gjennom det. Vi er gode første 20 minuttene, vi er friske, vi har kraft, så er det litt som forventet også at vi har ikke vært alt for mange og ikke vært på alt for store baner, så at vi skulle kjenne litt på det etter hvert, det visste vi, men veldig glad for å få igjennom alle de nå som har vært ute. Så nå er jo covid-toget, det gikk i dag, håper jeg, så nå kan vi begynne å bygge liksom. Begynne å bygge på, og ikke passe oss hele tiden, så det var godt å se. Og så vidt jeg vet, så er ingen av spillere som fikk noe tilbakefall, så det er jo enda bedre. Det var full trøkk. Fint. Er det greit, Tobias? Ja, greit. Ja. Først fikk jeg litt pulsen, men jeg klarte å komme litt inn. Ja, fint. Det var deilig. Og rollen din? Ja, bra. Likte du det der? Ja, det var veldig... Ja, bra. Really fit. Yeah. Really happy. Good for the mental side of it. So just to get a little bit of flow, can I do the same thing again? Yes. Like, I haven't really even played in training. Mm-hmm. So to go to this was a bit of a, you know, yeah. Struggle. Yeah. But it was really good. Yeah, I'm very happy to get you through the minutes. Yeah, me too. Minutes. Really happy also. Yep. Yeah, Marco. Nei, det er nesten. Ok. Takk, Chris. Bra. Bra blikta. God jobb. Takk for oss, Niklas. Dama de Norte. Hva betyr det? Nattens dame, da. Nattens dame. Ja, stemmer det. Det var det jeg skulle si. Det er bra. Dette var lett. Jeg er veldig fornøyd med å få gutta gjennom 90 minutter. Det var veldig deilig, og så synes jeg vi har et toppnivå som er veldig bra. Så ser vi at vi skal jobbe godt og hardt for å klare å opprettholde en standard 90 minutter, men dit skal vi komme. Kan bli ordentlig, Sigmund. Kan bli ordentlig.